kjærlighet og rikdom. En fattig mann var gift med en vakker kvinne. Mannen og hans kone kranglet aldri. Mannen elsket sin kone, og kona elsket sin mann. De var veldig lykkelige. Men de lykkelige ekteparet hadde en rik, kjekk nabo. Han så den fattige mannens vakre kone, og forelsket seg i henne. Jeg vil gifte meg med henne selv, tenkte han. Hver dag, mens mannen arbeidet på markene, gikk den rike mannen til den fattige mannens hus. Du er en vakker kvinne, sa han til den fattige mannens kone, men klærne dine er gamle. Hvorfor kjøper ikke mannen din nye, pene klær til deg? Jeg er sikker på at han ikke elsker deg. Hvis han elsket deg, ville han kjøpe vakre klær til deg. Skil deg fra ham, og gift deg med meg. Jeg vil kjøpe deg de vakreste klærne i landet. Da vil du bli den vakreste kvinnen i Etiopia. Først hørte ikke kvinnen på den rike mannen, men han kom til huset hennes hver dag, og hver dag sa han de samme tingene. Til slutt begynte hun å tenke, kanskje naboen min har rett. Hvorfor kjøper ikke mannen min vakre, nye klær til meg? Han ikke elsker meg. Den kvelden sa hun til mannen sin, se på meg, mann. Klærne mine er gamle og stygge. Jeg vil ha nye. Kjøp noen nye klær til meg. Mannen hennes smilte til henne. Du trenger ikke nye klær, sa han. Du er den vakreste kvinnen i verden. Hun ble sint. Elsker du meg ikke, sa hun. Hvis du elsker meg, kjøp meg en ny kjole. Mannen hennes elsket sin kone og ønsket å glede henne. Jeg har bare litt penger, tenkte han, og jeg trenger en ny plog. Men jeg vil at min kjære kone skal være lykkelig. Så neste dag dro han til markedet og kjøpte en ny kjole til henne. Han tok den med hjem, og hun tok den på seg. Takk, kjære mann, ropte hun. Nå vet jeg at du elsker meg. Da den rike mannen kom for å besøke henne igjen, hadde hun på seg sin nye kjole. Du ser, sa hun til ham, min mann elsker meg veldig mye. Han kjøpte denne vakre nye kjolen til meg. Den rike mannen ristet på hodet. Men en god ektemann gir ikke bare nye klær til sin kone, sa han. Han gir henne gull. Hvor er ditt gullkjede? Hvor er dine gullringer? Hvorfor gir ikke mannen din deg disse? Han åpnet en boks og viste henne noen vakre gullsmykker. Se på disse, sa han. Skil deg fra mannen din, og gift deg med meg, og jeg skal gi deg alt dette. Kvinnen hørte ikke på ham. Gå bort, sa hun. Jeg elsker mannen min, og han elsker meg, og vi er lykkelige sammen. Men den rike mannen kom tilbake hver dag, og hver dag viste han henne boksen med smykker. Til slutt begynte hun å tenke, kanskje den rike mannen har rett. Hvorfor kjøper ikke mannen min gull til meg? Elsker han meg egentlig? Den dagen lager hun ikke brød, og hun lager ikke mat. Mannen hennes kommer hjem sent, etter en lang dag på jobb. Han var sliten og sulten. Det er ingen middag til deg i kveld, sa kona hans. Du elsker meg ikke?
Hva? Ropte mannen hennes. Men kjære, jeg elsker deg mer enn noe annet. Du er den mest fantastiske personen i verden. Hvorfor kjøper du ikke noe gullsmykker til meg, sier hun. Når en mann elsker sin kone, gir han henne et gullkjede og ringer til fingrene hennes. Mannen hennes er bekymret. Jeg brukte penger på hennes nye klær, tenker han. Hvordan kan jeg finne mer penger til gull? Jeg får gå og snakke med min bror. Kanskje han vil låne meg pengene. Jeg må kjøpe gull til min kjære kone. Jeg vil at hun skal være lykkelig. Neste dag går han for å besøke broren sin. Lån meg noen penger, bror, sier han, og jeg skal arbeide for deg på åkeren din. Greit, sier broren hans, men du må arbeide hardt. Det er mange steiner på åkeren min, og du må flytte dem alle vekk. Mannen hennes går med på det og tar pengene. Han går til markedet og kjøper noen gullsmykker. Så tar han dem med hjem til kona si. Kona blir veldig glad. Hun tar på seg kjede rundt halsen og ringene på fingrene. Se på meg, sier hun. Er jeg ikke vakker? Du er veldig vakker, sier mannen hennes. Hvis du er lykkelig, er jeg lykkelig. Hun legger armene sine rundt halsen hans. Tusen takk, kjære mann, sier hun. Nå vet jeg at du elsker meg. Neste dag går mannen hennes ut veldig tidlig, før solen står opp på himmelen. Han løper til brorens åker, som er dekket med steiner. Jeg må jobbe veldig hardt nå, tenker han. Jeg må begynne tidlig og slutte sent. Jeg må betale tilbake gjelden til broren min. Kona hans arbeider lykkelig hjemme. Jeg skal lage en fantastisk middag til mannen min i kveld, tenker hun. Han gir meg flotte gaver. Han jobber hardt for meg. Jeg vet at han elsker meg. Hallo, roper en stemme. Er du der? Kvinnen går ut, og den rike naboen står der. Det er deg, sier kvinnen. Hør, nabo, du tok feil om mannen min. I går kjøpte han disse vakre smykkene til meg. Han elsker meg veldig mye, og jeg elsker ham. Jeg skal ikke skilles fra ham. Jeg vil ikke gifte meg med deg. Den rike mannen er bekymret. Mannen hennes elsker henne for mye, tenker han. Hvis jeg vil ha henne, må jeg være smart. Til slutt sier han, mannen din ga deg klær og smykker, men jeg kan gi deg mer enn det. Hva mener du? Roper kvinnen. Kan mannen din lage mirakler? Spør den rike mannen. Mirakler? Nei, selvfølgelig kan han ikke lage mirakler, svarer kvinnen. Bare Gud kan lage mirakler. Men kan ikke gjøre det. Men jeg kan, sier mannen, fordi jeg elsker deg. Kjærlighet kan skape mirakler. Hvis mannen din elsker deg, kan han lage mirakler for deg. Hvis du elsker meg, vil jeg lage mirakler for deg. Lag et mirakel for meg nå, sier kvinnen. Jeg kan ikke, svarer den rike mannen. Du må elske meg først. Du må forlate mannen din og komme til meg. Så skal jeg lage fantastiske mirakler for deg. Kvinnen sier ingenting,
og den rike mannen går bort. Den kvelden kommer den fattige mannen hjem sent. Han er veldig sliten og sulten. Kona hans kommer med vann til ham, og han vasker seg. Hun serverer deilig mat til ham, og han spiser den. Min stakkars mann, tenker hun. Han jobber så hardt for meg, og han er så sliten og sulten. Den rike mannen er dum. Hvordan kan mannen min lage mirakler? Det er umulig. Men neste dag, og dagen etter, og dagen etter det, kommer den rike mannen tilbake til huset hennes. Lagde mannen din et mirakel for deg i går, spør han kvinnen. Forlat ham og elsk meg, så skal jeg lage mange mirakler for deg hver dag. Til slutt begynner kvinnen å lytte til ham. En dag, når mannen hennes kommer hjem, er hun trist. Kone, kjære kone, hva er galt med deg? Roper mannen hennes. Er du syk? Nei, sier hun, jeg er trist fordi du ikke elsker meg. Hva? Roper mannen hennes. Men du vet at jeg elsker deg. Jeg kjøpte nye klær til deg. Jeg kjøpte gullsmykker til deg. Du er det mest verdifulle i verden for meg. Men du lager ikke mirakler for meg, sier kona hans. Den stakkars mannen hennes blir veldig overrasket. Mirakler? Selvfølgelig kan jeg ikke lage mirakler, sier han. Hvorfor vil du ha et mirakel? Hvem ga deg den ideen? Naboen vår kom for å besøke meg i dag, sier kvinnen. Kjærlighet lager mirakler, sa han. Hvis en mann elsker en kvinne, vil han lage mirakler for henne? Mannen hennes er veldig bekymret. Den onde mannen vil ta kona mi, tenker han. Alle disse problemene kommer fra ham. Da han først kom hit, ville hun ha nye klær. Så ville hun ha gullsmykker, og nå vil hun ha et mirakel. Hva kan jeg gjøre? Hvis jeg ikke lager et mirakel, forlater kanskje kona mi meg og gifter seg med ham. Neste dag går han sakte til arbeidet på brorens åker. Jeg må be, tenker han. Bare Gud kan hjelpe meg nå. Han ser opp mot himmelen. Herre Gud, ber han, vær så snill og hjelp meg med å lage et mirakel. Jeg elsker kona mi og vil beholde henne. Ikke la denne rike mannen ta henne fra meg. Han jobber hele morgenen. Han flytter steiner fra brorens åker. Midt på dagen setter han seg under et tre for å hvile. En mann sitter allerede der. Hvem er du? Spør den fattige mannen. Jeg er en trollmann, svarer mannen, og jeg har en gave til deg. Se, her er 2 staver. De lager mirakler. Mirakler, sier den fattige mannen. Han er glad nå. Hva slags mirakler? Hvis du berører en person med den første staven, sier trollmannen, vil han bli til et esel. Den fattige mannen tenker på den rike mannen og smiler. Et esel, sier han. Det er veldig bra. Og hvis jeg berører ham med den andre staven, hva vil skje da? Han vil bli et menneske igjen, sier trollmannen. Den fattige mannen tar stavene og spretter opp. Å, takk, min venn, sier han.
Jeg ba til Gud, og han sendte deg til meg. Nå kan jeg beholde kona mi og straffe min fiende. Han løper hjem. Kone, roper han. Kom hit. Jeg skal lage et mirakel. Kona hans kommer ut av huset. Et mirakel, sier hun. Hvilket mirakel? Se, sier mannen hennes. Han berører henne med den første staven. Med en gang blir hun til et esel. Hun løfter hodet og prøver å snakke, men hun kan ikke. Ja, er alt hun kan si. Mannen hennes berører henne med den andre staven. Med en gang blir hun en kvinne igjen. Det er fantastisk, sier hun. Det er et ekte mirakel. Hvordan gjorde du det? Jeg ba til Gud, sier mannen hennes, og han hjalp meg. Og nå, kone, skal jeg straffe min fiende. Din fiende, sier kona hans. Hvem er det? Du vet hvem min fiende er, sier mannen hennes. Han ser på henne, og han smiler ikke nå. Det er den rike mannen, vår nabo. Han kommer til huset vårt når jeg er på jobb. Han gir deg dårlige ideer. Be mannen din om nye klær, sier han. Be ham om gullsmykker. Be ham om et mirakel. Har jeg rett? Ga vår rike nabo deg alle disse ideene? Kona hans sier ingenting. Og lyttet du til ham, fortsetter mannen hennes. Kona hans ser ikke på ham. Hun skammer seg. Jeg er lei meg, sier hun. Det er sant. Han sa alle de tingene. Han ville at jeg skulle skille meg fra deg og gifte meg med ham, og jeg hørte på ham. Og vil du skille deg fra meg og gifte deg med ham, spør mannen hennes. Hun ser på ham. Øynene hennes er fulle av tårer. Nei, kjære mann. Jeg vil bli hos deg for alltid, og jeg skal aldri høre på ham igjen. Da tar du denne staven, sier mannen hennes, og berører den rike mannen med den. Han gir kona si den første staven, men han gjemmer den andre på taket. Neste dag går mannen på jobb. Snart kommer den rike mannen til kvinnens hus. Vel, spør han henne. Kan mannen din lage mirakler ennå? Ja, sier hun, og hun berører ham med den første staven. Med en gang blir den rike mannen til et esel. Nå, sier kvinnen, kan du gå på jobb og hjelpe min kjære mann. Hun tar eselet ut på åkeren. Mannen hennes arbeider der. Han flytter steiner fra brorens åker. Og, sier han, et esel. Nå kan jeg fullføre jobben raskt. Fra den dagen gir den fattige mannen esel mange tunge byrder å bære. Esel frakter steiner bort fra åkrene, tar sekker med teff til markedet, og bringer mel og kaffe hjem igjen. I mange år jobber esel for den fattige mannen. Den fattige mannen er ikke så fattig lenger. Esel hjelper ham, og han blir rikere. En dag ser den fattige mannen på esel. Han er sliten og gammel. Det står stille, med hodet bøyd ned. Den fattige mannen synes synd på han. Han går inn i huset og henter den andre staven.
Så berører han esel med den. Med en gang står den rike mannen der, men han er ikke en kjekk ung mann lenger. Han er gammel, ryggen hans er bøyd, og han er veldig, veldig sliten. Du prøvde å ta kona mi fra meg, sier den fattige mannen. Det var galt. Gå hjem nå. Ikke se på andre menns koner igjen. Den rike mannen går bort, og han kommer aldri tilbake igjen. Men den fattige mannen og kona hans lever lykkelig sammen i mange år til. Takk for at du så på. Lik videoen hvis du likte historien, og abonner for flere. Hva syntes du om historien? Legg igjen en kommentar, jeg vil gjerne høre fra deg.